det andre, det partiet her borte nå. Ja, baklengers. Baklengers, da. Jævlig rom. Litt angstbruk på det. Ja, ja, han glasser, altså. Han måler flott. Nei, han tar den! Jævel!
kjøre. Det er en sjukk på en dømme, altså. Ja, ja, ja. Han lager av hamper, han har funnet det her mer. Ja. Han har funnet mer.